På vei til barneklinikken ved Oslo universitetssykehus. Han skal undersøkes for cøliaki. Timen er fremskyndet, noe pappa er glad for. Vi hadde en time i neste måned, men så fikk vi en telefon om at det var en avbestilling. Og da tenkte vi at da heier vi oss rundt og tok turen til sykehuset. Når noen ikke kommer til time, rykker andre fram i køa. Den siste uka har 3 av 4 som skulle ha til undersøkelse ved barneklinikken her på sykehuset ikke møtt opp. Vi har en betydelig lavere pågang av pasienter til klinikken nå enn vanlig. Og det gjelder jo mest planlagte undersøkelser, hvor det for eksempel innen barnekreft noen dager har vært ingen av 10 pasienter som har møtt opp. Vanligvis har de rundt 100 barn innom i løpet av en uke. Nå opplever de at barn som trenger oppfølging etter kreft, transplantasjon og hormonsykdommer uteblir. Flere sykehus her i landet forteller om det samme. Barnekreftforeningen har kontakt med foreldre som nå er redd for å ta med barn til sykehuset etter kreftbehandling. Men det er viktig å møte opp, sier hun. Det kan jo være farlig for den sykdommen, for kreftsykdommen, hvis man ikke får kontrollert at det ikke er tilbakefall eller at det går som det skal. Selv med lavt immunforsvar og annen sykdom blir barn veldig sjeldent alvorlig syk av korona, forteller legen. Han har en klar oppfordring til foreldre som er usikre på om de skal møte opp på legetimen. Det er trygt å komme til sykehus, og at man ikke må la være å komme på sykehus hvis man har et sykt barn som trenger vår hjelp. Vi har iverksatt strenge tiltak for å redusere smitterisikoen, både for barna og foreldrene og ansatte. Det er ikke bare barneklinikkene som opplever at pasienter uteblir. Sykehusavdelinger over hele landet melder om det samme, og overlegeforeningen er bekymret. Det vi er redd for er jo at det er pasienter som er i behov av disse timene, spesielt kronikere som har oppfølgingstimer, og da er vi redd at de vil få en forverret tilstand, som igjen fører til at de trenger mer alvorlig hjelp senere. Helsedirektoratet har bedt sykehusene redusere planlagte innleggelser og konsultasjoner, men det er ikke hele forklaringen, mener overlegeforeningen. Vi tror jo at noen er redde for å bli smittet, i tillegg til at mange nok ikke vil belaste sykehuset, fordi det står jo i alle medier at sykehusene har mye å gjøre. Så det tror vi er en todelt årsak. Jeg håper jo ikke at folk som er syke og vurdert å ha behov for behandling, ikke får behandling. Det skal de få. Så må vi jo være klar over at når sykehusene skal ha en beredskap, så betyr det ikke, da kan ikke alle sengene fylle, for du tømmer ikke senga på et sykehus over natten. Det må en planlegge for. Og rådet til alle pasienter er klart. Alle som trenger legehjelp må søke legehjelp, både hos fastlegen og på sykehuset. Ikke vær redd for at vi har for mye å gjøre, det vil man få beskjed om. Har du timer, så møte opp.